Hei! Nå skal jeg prøve å vise litt hvordan min supre strikkering skal fungere. Det er den enkle saken som tres på pekefingeren. Jeg bruker å ha den litt stående på skrå i forhold til griserumpene. Fordi at når du sitter og strikker, så sitter du ikke og strikker sånn, men man sitter som regel med fingrene litt på skrå. Og det som jeg gjør når jeg starter på å strikke, så har jeg nå har jeg jo tjuvstartet og startet litt med strikking, men jeg må sette på trådene. De er veldig lett å bare tre på over. Og da skal jeg ha på 3 stykker denne gang. Sånn. Og da ligger de veldig fint på ringen, og de ligger veldig fint i fingrene, og det er veldig enkelt å begynne å strikke. Nå har jeg jo startet på å strikke av mønster, og det er jo da veldig greit å huske på hvor du ligger hen i rekka. Så da bare setter vi i gang. Det som er litt greit når du sitter og strikker sånn som det her, er at du er litt nøye på å få riktig maske på riktig plass, så at du har riktig farge på riktig sted. Jeg synes det er en liten fordel med å ha hovedfargen på venstre side. Som dere sikkert ser, så er jeg jo kjevint nesten til å strikke, og det vil da vises litt rart i forhold til hvordan andre vil synes at det er å strikke. Men jeg synes det er veldig greit å bruke fargene i rekkefølge i forhold til hvor mye og lite man strikker med dem. Så her som jeg har rødt i bunnfarge, så strikker jeg med rød fargen fra høyre side, og har da lysegrått på midten, og mørkegrått på ytterste side på venstre. Det som er så greit med strikkeringen er jo det at du får en veldig grei føring når du strikker. Du har skille på trådene. Den glir lett over ringen. Den avlaster fingeren din i forhold til det å strikke masse med stram tråd og sånt nå. Du avlaster fingeren veldig med å ha tråden i de her grisehalene, fordi at som sagt er ringen laget i sølv, og sølv er jo et hardt og godt materiale å bruke, som holder stabilitet og sånne ting. Og da har du også veldig grei slitasjeeffekt, skulle du si, i forhold til at du ikke får det på fingeren. Det som kan være litt greit å tenke på når man holder på med strikkeringen, det er jo det at man får tilpasset akkurat der som du sitter og strikker, at du får den akkurat imellom de leddene og sånt, og at du får bøyd ringen i akkurat den størrelsen du trenger, og hvor du skal sette grisehalene i forhold til at de står rett opp når du strikker.